jeg skulle dø snart, hadde jeg da vært fornøyd med måten jeg lever på. Ingenting går inn på meg, og ingen kommer inn på meg. Det er evigheter siden jeg var nær. Jeg lar være å si, la være å gjøre, la være å vise, la være å føle. Jeg har kjent meg mye mer i livet før.